Ok, hva skal du spille? Vi skal spille en sang som heter Daydreamer. Og hvem som har laget den nå? Ja, det er meg, så vi har arrangert den sammen da. Ja. Fiksa. Ja. Jeg er i hvert fall spent på resultatet, så hvis du kan stikke ned, så hører vi på det. Jeg skal gjøre det. Straight your head. That morning is turning our world to the real thing it is. You must rise ahead from your wrong way of living. Now you've got a chance to display who you are. In your heart you want to be known, to be loved as the person you are. But breaking away from all your dreams, you just can't do it, so it seems. Yes, you Skal vi høre litt på bassrommet? Også litt på skarpen. Så tar vi de to tammene som står i midten. De to tammene. Også alle sammen en gang. Bassrommet, skarp, quiet. Ja, kanskje vi hører litt på bassen. Skal vi se.
bra. Ja. Ja, det er bra det. Det var klart å gå ut på to sånn. Ja. Er det ferdig nå da? Nei, ikke ferdig. Det er masse igjen egentlig. Ja. Av andre instrumenter og som ikke har hørt på enda. Kanskje han bassisten kan få stoppa litt grann. Takk til bassen. Ja. Ja, hva er det egentlig vi sitter og driver på med her nå? Du, Billy, du er lydmann i fjernsynet. Hva bruker du disse her svarte spakene du til? Ok, kan du tørre å... Nei, de er rett og slett volumkontroller, altså, som, som da styrer lydnivå på de forskjellige mikrofonene, kan du si. Og så er det omgjør å blande disse her riktig sammen, da. Men du, Per Christian, du er ikke lydmann, du er musiker, du. Du skal ned, ned i studio her og spille med et band i Forlavik som heter Drama. Hvorfor sitter du her da, sammen med Billy? Nei, vi må prøve å få miksa litt bra lyd da. Pass på at ikke bare instrumentet låter godt hver for seg, men da. Det er en fin helhet og et helt godt. Ja, men hvis det er flinke til å spille hver enkelt, ikke det er godt nok da? Hvis du bare går ned og spiller, så låter det veldig fint. Nei, det gjør det dessverre ikke. Nei, vi må nok mikse best mulig lyd. Hva er det du spesielt hører etter når du sitter sammen med han nå? Ja, det er veldig viktig bass da, at bass og basstrommet matcher sammen. Klinger godt sammen. Ja, det er jo litt, hele fyldigheten nesten. Ja, godt. Er du spent på hvordan dette blir nå da? Ja. Er du nervøs? Nei. Ta pusten på deg her. Se. Nei, nå kommer det rolig.